har nå en spennende duell her med to motpoler. Professor Anders Kolhoff, Institutt for samfunnsøkonomi, NTNU, skal da påstå at vindkraft er dyr og meningsløs energiproduksjon. Og så kommer Kari Elisabeth Kaski, som kommer fra Zero, til å tale for vindkraften. Dette blir litt sånn engelske for and against. Vi begynner med against. Vær så god, samme betingelser, 12,5 minutt foretrukket, men tenør 15. Tor Lien sa også at vindkraft var bærekraftig og kostnadseffektiv i produksjon. Jeg mener altså det tvert imot det motsatte. Og det jeg først skal, altså jeg er samfunnsøkonom, jeg skal på en måte da anlegge samfunnsøkonomisk perspektiv på hvordan en typisk en samfunnsøkonom ser på investering i vindkraft. Og da er det sånn at utgangspunktet er at offentlige utbyggingsprosjekter og private offentlige utbyggingsprosjekter med sterke eksterne virkninger, altså hvor det er typisk miljøeffekter, bør eller skal underlegges et kostnad-nytte-vurdering, altså det jeg også kaller en samfunnsregnskap. Og det er typisk mineralutvinning som er aktuelt i Norge, oljeutbygging, vindkraftprosjekter. Og da er det typisk da to typer av kostnader-nytte som inngår her. Det er disse, det som tilfaller på en måte som inngår i bedriftens regnskap, bedriftsøkonomiske kostnader-nytte. Og det er disse tingene som ikke inngår i regnskapet til bedriften. Altså det er det vi økonomer kaller eksterne effekter. Og det er typisk da ofte skade og forurensning på natur og miljø. Og dette at vi skulle lage et samfunnsregnskap, det var veldig sentralt i denne utredningen som ble lagt fram i fjor, altså NOU 2013-10, Naturens goder og verdier og økosystemtjenester. Noe ironisk er det sånn at Stein Lier Hansen var leder for dette, jeg har hatt en debatt med Lier Hansen. Og den gangen Lier Hansen var leder for det utvalget, så argumenterte han og utredning overbevisende for at bruk av naturkapital skal inkluderes i samfunnsregnskapet når det står overfor dilemma utbygging vern. Og alle, det har jeg også hørt her i dag, er i prinsippet enige i dette her. I prinsippet enige i dette her. Og kostnader nytte i et vindkraftprosjekt, som jeg da kommer tilbake til som jeg snakker med nå, det er for det første da de bedriftsøkonomiske investeringskostnadene, det er bedriftsøkonomiske driftskostnader, og det er da selvfølgelig da inntektssiden, det er den salget av, altså markedsbaserte inntektene som produsenten får ved å selge strøm. Så det er bedriftsøkonomien, så er det eksterne kostnader og miljøkostnader, det er altså på en måte da kostnader som påløper samfunnet, det er altså utbygging og tap av biodiversitet, uberørt natur, blir i stor grad industriområdet, og det er visuelle kostnader. Og, men vi også må også ta hensyn til at det kan være positive miljøeffekter, det kan være mulige klimaeffekter, eller det kan være andre forhold, som på en måte også da har positive effekter her, og det kan være like, men det kan være negative effekter. Når det gjelder da bedriftsøkonomien, så er det det å si at for vindkraftsprosjektet i Norge i dag, så er den svært negativ. Og uten omfattende subsidier, altså som dette da sertifikatmarkedet representerer, det er en fin måte å kalle subsidier på, så skjer det lite i Norge. Men det har skjedd mer i Sverige, og min forståelse av det er rett og slett at det er per krone utbygg, så får du mer vindkraft ut av krona i Sverige enn i Norge. Og et typisk, jeg har sett på en del vindkraftprosjekter, og jeg tror det er sånn typiske utbyggingskostnader, prinsippkostnader, kanskje kan beløpe seg til 60 øre per kilo time. Altså man beregner da ha et avkastningskrav og levetid 20 år. Og i dag, så er det sånn, den markedsprisen, altså den prisen ved kraftstasjonsvegg, som det kan hette i gamle dager, er ca. 30 øre per kilo time. Slik at hvis en utbygging skal være lønnsom for et typisk norsk vindkraftprosjekt, så må de altså ha minst 30 øre per kilo time i subsidier. Altså de har doblet strømprisen for å få det til lønnsomt. Og da tar jeg et lite eksempel her fra, som jeg kjenner godt til i sør for Trondheim. Romfjellet rett før Trondheim.
dette prosjektet her nå har på en måte kommunen, de berørte kommunene avvist, så jeg tror ikke dette blir noe av. Dette er et lite prosjekt i et fint tur- og villmarksområde. Og da er det altså ett utbyggingsalternativ, det var 150 megawatt installert effekt. Og dette gir da, ved brukstimeberegningen, en samlet produksjon, forventet årlig produksjon på ca. 460 millioner kWh. Og hvis vi regner på en måte da støttebeløpet her, for at dette, det er i hvert fall det minste det som disse, dette for øvrig da, Trønderenergi, det er bedriften til Torlien, der han jobber når han ikke er statsråd. Dette vil altså svare til 140 millioner kroner per år. Og hvis vi regner da på en måte over hele levetiden, udiskontert, 20 år, så svarer det til 2,8 milliarder kroner. Altså på en måte, dette er et lite, egentlig et lite fileprosjekt, men enorm mengde, enorme subsidiebeløp. Og dessuten da, dette er bedriftsøkonomiske siden, dessuten store miljøkostnader, et flott natur- og miljøområde, gjøres om til industriområdet, og også visuelle effekter. Dette er på en måte et lite prosjekt. I Trøndelag, det som er det store prosjektet i Trøndelag, det er denne Fosen-utbyggingen, hvor det er snakk om foreløpig fire prosjekter som har fått alt, på en måte alt ligger til godkjenning, men det er problemet at de ikke får investorer med på det foreløpet. Og dette, altså når det kostet milliardbeløp for dette lille brunnfjellet her, så er det snakk om da, skal jeg tippe 10 milliarder kroner i subsidier for å bygge ut dette her. Og i tillegg så bekoster staten ved NVE motorveien for å transportere til strømmen fra Fosen til det sentrale ledningsnettet. Så det er på en måte sånn kostnadssiden. Hvorfor da på en måte, hvorfor skal man da subsidiere, gi sånne enorme subsidier til vindkraft? Og det som liksom da bringes inn i debatten, det er for det første da for EUs fornybarhetsdirektiv, som også statsråden var inne på her i stad. Altså hvor målet for Norge er at vi skal, altså sånn som det er definert, 67,5% av energi i Norge skal være fornybar. I dag er det 65, og dette målet, 67,5, som var inne på her tidligere i dag, dette tror jeg nok nås uten store problemer, for her er snakk om teller og nevner, og da skjer noe med nevna. Og også dette som var inne på, altså EU-snittet her er 13%. Så det er på en måte, dette oppfattes som ikke lenger som et seriøst argument, det er på en måte noe som innfris ganske snart. Positive klimaeffekter. Altså, bare for å lave en sånn enkel beregning, altså, dette årlige støttebeløpet, det tilsvarer altså 3,5 millioner klimakvoter. Og Norge, altså det tilsvarer på en måte da ca. 15, altså ca. 7% av det utslippet, altså hvis man har kjøpt klimakvoter for dette her, og lagt i skuffen, så tilsvarer dette her 7% av Norges totale utslipp av CO2 klimagasser årlig. For det lille fileprosjektet her. Klimaeffektene, ja. Veldig kort her. Innland så er lite erstatter, og det som har vært diskutert mye i våres er den der elektrifiseringen av sokkelen. Kostbar prosjekt, og min forståelse av dette prosjektet her, det er at dette gir ingen klimaeffekt. Dette har vært diskutert i pressen, og jeg mener at det på en måte er, dette er nok så udiskutabelt. Men derimot, og det er grunnen til det er at oljeinstallasjonene på norsk sokkel, det er underlagt EUs kvotesystem. Men derimot så er det sånn at Norge kan få en regnskapseffekt på dette her. Men, altså, på grunn av kvotesystemet så er det totale mengden utslipp av klimagass gitt. Det er cappen. Men hvis Norge på en måte bruker dette her, så er det omfordeling med land og aktiviteter, mer utslipp tyske kullkraftverk. Altså, dette kan på en måte ikke undersøkes i start nok, at dette har ingen, altså klimaproblemet globalt, dette har ingen klimaeffekt overhovedet. Så dette med elektriske biler, altså det er på en måte også på en måte en etterspørselseffekt her hjemme, ikke sant? Altså hvis man kunne fôre opp alle disse bilene som nå etter hvert kommer på strøm. Og min syn på det, det er at miljøeffekten av elbil er uklar. Du kan si vi sparer noe på en måte utslipp i Norge, men samtidig så er det sånn at de som har elbil ofte har to biler, og de kjøper, altså, og det er sånn at den bilen som da blir ekstra blitt kjørt i Japan, det er på en måte et klimaavtrykk knyttet til produksjonen i Japan, men det kommer ikke da med på det norske klimaavtrykket. Og så ja, det var et par sånne innlandske momenter. Utenlands,
Og da holder jeg for mest sannsynlig at hvis norsk vindkraft utbygges i betydelig grad, så vil mest, og det har på en måte vært innpå det tidligere, vil dette i stor grad bli eksportert i området. Og også er det sånn at, på en måte, at dette gir heller ikke noen klimaeffekt i EU, fordi at EUs klimasektor er underlagt kvotesystemet. Slik at det eneste på en måte du kan redusere kvotene, er det eneste som kan redusere klimagassutslippene fra EUs energisektor, fordi at det er rett og slett billigere å fyre opp med kull enn noe annet. Sum og kostnader, vindkraft, svær, dyr elektrisitetsproduksjon og store subsidier, ingen påviselige eksterne effekter, ingen positive eksterne effekter, klimaeffekter, men store negative eksterne effekter. Og etter min vurdering, og jeg tror det på en måte å si at de langt de fleste samfunnsøkonomer vil si at dette er et svært samfunnsregnskap for vindkraft, det er svært negativt. Men så på en måte, hva er spørsmålet på en måte, vi, når vi også har en kostnadsnyttanalyse, så må vi ha med fordelingseffektene. Og da er det sånn at vindkraft, hvorfor er det mulig å få igjen dette her? Jo, fordi at det er sånn at dette er privatisering av inntekten, profitten, altså utbyggeren får profit, hvis de ikke får profit, så bygger de ikke ut. Grunneierne, de er stort sett positive, eller, altså de er positive, i den grad de er positive, så er det positivt fordi at de får eiendomsskatt. Og det er også sånn at mange utbyggingskommuner er positive fordi at de får altså, merker dette på kommunekassa. Men, altså, men det som kommunene ofte glemmer, det er på en måte at, som jeg nevnte her i debatten tidligere, det er også gir oss ofte redusert turistverdi i kommunen. Så det er privatisering av inntekten, sosialisering av kostnadene, subsidien betales av strømkundene via det såkalt sertifikatmarkedet som har vært inne på tidligere her. Og dessuten så er det disse tap av biodiversitet, miljø, jevne mann og kvinne. Skattlegg utslipp. Altså, det er den siste folien jeg har her. Klimaspørsmålet. Det eneste som kan løse klimaproblemet, det er å gjøre det dyrere å slippe ut klimagasser. Jeg mener at vindkraft og alt dette her er fornybar energi, det er veldig bra, men altså ikke veldig bra, men det er på en måte, det forklutrer bare debatten. Og husk på nå at skal vi nå 2-gradersmålet, så er dette, det er snakk om noen få år, og å bygge ut vindkraft vil ikke gjøre dette her. Det eneste som på en måte kan gjøre noe, det er å skattelegge kvoter, skadeutslipp, ikke subsidiere fornybar energi, og som vi har sett i mange sammenhenger, subsidiering gir ofte store utilsiktede virkninger. Og, og etter mitt skjønn så virker mange tilfeller kontraproduktivt, fordi at det hindrer omstilling. Lavere utslipp som binder, eller CO2-skatter som er effektive. Jeg tror skattlegging egentlig er bedre enn kvoter. Det aller beste, og det er forslaget til James Hansen, som er på en måte merkelig nok har vært lite fremme i debatten her i Norge, det er å skattlegge utslippene på kildesiden. Altså når du produserer kull i en gruve, så skal gruveeieren betale skatt etter hvor mange tonn kull du produserer, og altså CO2-ekvivalenten av det. Og tilsvarende for olje og gass. Men dessverre, jeg tror ikke noe av det som skjer. Det er mye prat om fornybar energi, men BAU, business as usual. Yes. Hjertelig takk.